Nå skal vi se på Bohrs sin teori for hydrogenatomet. Hvordan Bohr revolusjonerte da fysikken og brakte den fra klassisk fysikk til vel, gryende kvantefysikk. Det var to problem, sant, med Rutherford sin atommodell. Den ene var det her. Den hadde ingenting å si om fingeravtrykket til stoffet. Den hadde ingen mekanisme i seg som kunne forklare hvorfor for eksempel hydrogengass hadde slike spektrallinjer. Når altså hydrogengass lyser selv, sånn som her, og du kikker på det gjennom gitteret, så ser du kun de fargene her. Ja. Mens lyset fra en glødelampe for eksempel, det er jo et kontinuerlig spekter når du ser det gjennom et gitter. Altså det vil si at lyset fra en glødelampe inneholder alle fargene da. Og der blir det spredt ut, sånn. Mens lyset fra hydrogen kunne inneholde de fargene her, tydeligvis. Ja. Problemet med Rutherfords modell var også at den ikke var stabil, fordi elektroner ville jo, ble jo akselerert etter det gikk rundt, sendte dem ut elektromagnetisk stråling, og ville da miste energi og fare innover mot sentrum. Og det ville skje veldig fort. Og alle atom ville da kollapse. Så hvordan er det Bohr gjør det her? Vel, han introduserer to såkalte postulat. Og det er sånn som aksiom i matematikken. Du bare sier, ja, jeg starter helt for nytt og setter opp noen helt nye regler. Og her er de. Og første regelen han satt opp. Et atom kan eksistere i noen bestemte energitilstander uten å miste energi, så lenge det er i den tilstanden. Det her adresserer den andre problematikken, at elektroner kan gå rundt i bane og dermed være akselererte. Men at det faktisk kan skje uten at de mister energi. Det er det han, Bohr, påstår. Altså, vi kan ikke akkurat si at han fikser problemet, men at han bare sier at det er ikke noe problem. Det er det ene postulatet. Så slik bryter han da med klassisk fysikk. Han sier ganske enkelt at i den atomære verden, så er ting annerledes. Der kan det skje. At energien til et atom, eller tilstanden til et atom, er da stabil. At de kan gå rundt der, disse elektronene. Kan enda gjeng rundt, så kan de gå uten å miste energi. Han bare postulerer det. Sånn er det, sa han. Så det føles litt som litt fusk, da. Bohr ser fortsatt for seg at elektroner gjeng i bane rundt. Så han ser den innerste banen, og så banen utenfor, og sånn. Og dess lenger ut av gjeng, dess høyere energi er det. Så det beste er å være i den innerste tilstanden, det er grunntilstanden. Så vi snakker både om bane og tilstand. Så hvis elektroner gjeng i en viss bane, så er atomet i en viss tilstand. Senere har jeg sett mindre på bane egentlig, og snakke mer om tilstand, fordi det har blitt litt mer komplisert, og så innser at det ikke er så lett å snakke om at elektroner gjenger rundt i en bane. Ja. Så han nummererer bane, Bohr. Den innerste kaller han n lik 1, den nummer 2 kaller han n lik 2, og så videre. Til uendelig, egentlig. Ja, sånn ser det her. Og energien til den innerste er lavest. En søker alltid mot lavest mulig energi, og det er da grunntilstanden. Alle de øvrige kalles eksitert tilstander. Ok, slik ser han for seg i modellen. Så er det det andre postulatet. Og det sier at hvis et atom går fra en energitilstand til en annen, som er lavere energi, altså hvis den hopper fra 2 ned til 1 for eksempel, så blir hele energiforskjellen sendt ut som ett enkelt foton. Så hvis atomet er i den tilstanden at elektronet er i bane 2 her, det er da en eksitert tilstand, som er høyere energi enn grunntilstanden, så vil nok gjerne elektronet hoppe inn dit. Fordi naturen søker alltid lavest mulig. Eller, det er et av grunnprinsippet den følger, å søke lavest mulig energi. Så da hopper det inn, men der er jo energiforskjell, og energi kan ikke gå tapt, så den blir da sendt ut som et foton med akkurat energi lik den energiforskjellen. Det påstår han.
Og så da, det som er postulat 1, det er baner som man kan gå i. Det er baner som elektroner kan gå i uten å miste energi. Det er da disse banene her. Bane 1, 2 og 3. Så det kan aldri være noe imellom. Så det er ikke som planeten som gjeng rundt sola. For om oss gjeng, så nærmest som oss gjeng eller oss gjeng, har det gått 10% lenger ut, det har ikke vært noen fundamental forskjell det. Men i et atom, sier Bård, så er det en fundamental forskjell. Du kan kun gå i de helt spesifiserte banene. Så her er det da satt opp disse formlene. Så energien til fotonet EF vil da, energien til fotonet EF vil da være lik E3 minus E2. Hvis elektronet hopper fra N lik 3 til N lik 2, så vil energiforskjellen være det. Mer generelt fra EN til EM. Hvis den hopper fra bane N ned til bane M. Begrep. Når et atom sender ut et foton, så kaller vi det emisjon. Utsending. Et foton blir emittert. Det er en emisjon av et foton. Og det skjer her. Her hopper elektronet inn fra N lik 2 til N lik 1 og sender ut et foton. Hvordan er det andre veien da? Er det mulig for et elektron å hoppe fra bane 1 til bane 3 for eksempel? Ja, det er det, så klart. Men hvordan skal det skje? Jo, det skjer kun ved at ett foton med akkurat rett energi kommer inn og treffer elektronet. Så hvis det der har energi lik energiforskjell mellom N lik 1 og N lik 3, så kan elektronet hoppe ut. Men kun da. Når jeg sier eksakt, så opererer Bohr med eksakt, men der kommer andre effekter til som gjør at det ikke er helt eksakt. Det er en viss, et lite band da, med energier som jeg kan ha. Men det er ikke med her i, det ser ikke oss på her. Greit, så slik er modellen til Bohr. Han har de to problemer. Han har med Rutherfords modell at den ikke kan forklare linjespektra. Og der er også det problemet med at energien forsvinner fordi elektronen gjenger rundt og liksom da sender ut elektromagnetisk stråling. Ja, det siste problemet, det løser han vel nesten ikke. Han sier bare at det er ikke et problem. I den atomære verden så er det ikke sånn det. Da kan elektroner gå i helt spesifikke baner rundt uten at det er et problem, men kun de spesifikke banene. Så et atom kan eksistere i noen bestemte energitilstander uten at det er noe problem. Uten å miste energi. Og så sier han da at jo, her finnes det ulike baner, og da kan du hoppe mellom banene, men du kan aldri være mellom baner. Du kan hoppe fra en bane til en annen. Og det skjer da via foton. Enten et foton som blir sendt ut, eller et foton som blir mottatt, eller altså absorbert, som kommer inn her og treffer elektronene. Og i begge tilfeller så har fotonene akkurat den rette energien. Greit. Han gjorde ikke bare det, Bård. Han klarte også å rekne ut energien til atomet i en vilkårlig bane. Og det er en veldig enkel formel. Så energien i bane N er lik minus B, som er konstant, delt på banenummeret kvadrert. En uhyre enkel konstant. Nei, en uhyre enkel formel. B er da konstanten 2,18 ganger 10 minus 18. jul. Bohrs konstant. Og da har vi alt som skal til for å rekne ut de fotonene som blir sendt ut, eller som kan komme inn for et hydrogenatom. Og her er da en litt fin skala som viser hvordan energien er. Det laveste energien, det er da E1 på grunntilstanden, for der har du jo B delt på 1 i andre, altså da får du bare B negativ da. Alle energiene er negative. Ja, så det her er energinivå 1, minus 2,18, ganger 10 minus 18. Energi 2, så er det bare å rekne ut her. Deler du på 2 i andre, da kjører du opp hit. Og så blir det tettere og tettere oppover her da. Og kjømmer du opp til null? Nei. Jo, hvis du lar n gå mot uendelig,
da kjenner du deg asymptotisk opp mot null. Hvis du klarer å få overført enda mer energi enn 2,18 ganger 10 i minus 18. jul, hva skjer da? Jo, da spretter elektronene helt ut. Da er elektronene gått tapt, og hydrogenatomet har blitt et hydrogenion. Altså bare et proton, egentlig, i det tilfellet. Og da er det ionisert. Så det kalles vel ioniseringsenergien, er å bringe det derfra og opp til null. Så den er lik 2,18 ganger 10 minus 18. jul. Det kalles ioniseringsenergien. Men du kan få foton, hvis fotonet har det, eller mer energi, da kan det altså slå ut elektroner. Du trenger ikke å treffe akkurat. Bare du kan ha høyere energi. Da vil elektronene, hvis du har hatt akkurat nok energi, da har elektronene akkurat sluppet fri og ikke har nok kinetisk energi. Men hvis du har litt mer, så får elektronene kinetisk energi til å forsvinne. Greit. Som sagt, så når det står her den formelen her, som Bohr utleder, så kan vi egentlig gjøre alt. Da kan vi rekne ut energiforskjellen mellom alle muligheter. Så da kan vi stille spørsmålet, ja, hvis vi ser i banen, hvis vi ser et elektron i bane 4 og skal hoppe inn til bane 2, hva blir energien til det fotonet? Jo, da bare reknes ut det. Den energien minus den. Og det vil da være lik energien til det fotonet som blir sendt ut. Og derav kan da finne, fra den energien kan vi finne frekvensen og bølgelengden. Og se om det for eksempel er synlig lys eller noe annet. La oss ta et kjapt eksempel, ikke så godt. Eksempel 10-2. Hvilken bølgelengde har det fotonet som blir emittert når atomet går fra energinivå fra n lik 4 til n lik 2? Ja, det var akkurat det jeg sa, tilfeldigvis. Så hvis du går fra n lik 4 til n lik 2, du har altså et, som 1, 2, 3, 4, du har et elektron som er her i 4, så hopper det inn til n lik 2 i ett sprang. Det er mulig at du hopper til 3 først, og så til 2, da får du sendt ut 2 foton. Men hvis du hopper direkte ned til 2, da er det ett foton som blir sendt ut. Med energiforskjellen da. Så da er det bare å si at energien til fotonet, det vil da være lik energien i det ytterste, som er det høyeste, minus energien i det innerste, altså det andre banen. Og vel, her har vi også reknet ut alle sammen, eller de 5 første. Så da blir det E4, den der, minus den. Så blir det minus minus. Og så får den energien 0,409. Atto betyr 10 i minus 18. Det står helt fremst i boka i det her dekadiske prefiksene. Så det betyr bare 10 i minus 18. Ok, da har vi funnet energien. Og så har vi den formelen her, E er lik HF. Da kan vi finne frekvensen og bølgelengden. Så her er frekvensen, og bølgelengden til den her blir da 486 nanometer. Så det er synlig lys, og det er blåaktig, blågrønt. Så det er da bølgelengden til den her, så er det 486. Så den der kommer når du hopper fra nivå 4 ned til nivå 2. Den bølgelengden, den spektrallinjen der. Og det er jo fantastisk å ha forklart det, sånn som det der. Og de øvrige her, der kan den også rekne ut. Her er det fra nivå nummer 6 ned til nivå nummer 2. Tilsvarende eksempel, der finner den energien, ja, finner først energien, så finner den frekvensen, og så finner den bølgelengden via disse kjente formlene som man må kunne. Her er hovedformelen E lik HF, og her er hovedformelen, bølgeformelen C lik F lambda. Så den blir 411. Det er den der, 410-411. Det er fra 6 til 2. Her var det fra 4 til 2. Så det der er nok fra 5 til 2 da. Og det her er nok fra 3 til 2. Ja. Det er Balmer-serien, kalles det. Greit, så det her er helt veldig aktuelt naturligvis for oppgave å kunne rekne omkring i Bohr-modellen.
Så det sitter her står spektrallinjene til hydrogenatomet. Det er tre serier. Den første serien, den var kjent allerede på Bohrs tid og før det, det er Balmer-serien. Den er fra når ting hopper ned til bane 2. Balmer-serien er hvis du er i bane 2, så hopper du fra 3 til 2, fra 4 til 2, 5 til 2, 6 til 2. Da havner du i den sydlige, i synlige spekteret. Hermetegn tilfeldigvis. Det er bare slik at de energien, forskjellene som er der, de gir deg synlig lys. Her. Det hadde slett ikke tenkt å være sånn, men sånn er det. Mens, og det kalles Balmer-serien. Hvor skjønner den? Balmer-serien. Ja. Så allerede før Bohr kom med sin teori, var det observert en spektralserie for hydrogen i det infrarøde området også. Og den kalles Parsons-serien. Og den kunne han nå forklare. Og det er når de kjører ned til nivå 3. Altså fra hopp fra 4 til 3, fra 5 til 3, 6 til 3, 7 til 3. Og som du ser her, når du hopper ned til 3, så er det litt mindre energiforskjeller. Så det er litt mindre energi i fotonene som blir sendt ut, altså litt lengre, litt mindre frekvens, litt lengre bølgelengde. Du kommer i det infrarøde spekteret. Ikke nok energi til at øyet ser det. Og den var allerede kjent, så det hadde de målt. Men Bohr, med sin teori, kunne nå forutse at det skulle være enda en serie, Lyman-serien, etter han som oppdager den. Og det var for å hoppe ned til 1. Fordi Balmer-serien var jo for å hoppe ned til 2. 3 til 2, 4 til 2, 5 til 2. Det var den første jeg så, fordi det var jo synlig lys. Men det var også kjent at den serien som gikk fra 4 til 3, 5 til 3 og sånn, den var også kjent, og den passer veldig inn i modellen. Men med den modellen så kunne han da si at jo, her skal være en serie til, ned til 1 for eksempel. 2 ned til 1. Og her ser du det store energigap, så her, den her vil ha veldig høy energi da. Og den kjønte havnet i det ultrafiolette. Fra 3 ned til 1, fra 4 ned til 1, og så videre. Høyere og høyere. Så den ble målt etterpå. Lyman la frem i 1914 målinger som stemte med Bohrs teori. Ble det sett på som en sterk støtte for teorien. Ja, her er det litt tydeligere synt. Så Balmer-serien, det er fra alle hopp ned til nivå 2. Parsons-serien, så den er synlig lys. Synlig. Parsons-serien, det er ned til 3, infrarødt. Og Lyman-serien, det er ned til 1, det er ultrafiolett. Ja. Det her er ikke den endelige sannheten om hvordan atom er. På en måte er det nesten litt skuffende. Det fungerer kun for hydrogenatomet. Og det fungerer ikke helt der. Ja, det gjør det jo for så vidt, men ikke helt likevel. Det fungerer kun for det enkleste atomet, altså det med ett proton i kjernen og ett elektron rundt. Der fungerer teorien. Men elementet er korrekt, så når vi gjeng til mer avanserte, mer komplekse atom, så er det det samme prinsippet som gjelder. Det er bare utvidet. Det er ikke flere kvantetall til. Det er ikke nok med en alene. Det er andre effekter, andre kvanteeffekter som kommer til, og som er forstått. Og som er bakgrunnen for det periodiske systemet som skal ha om et par kapittel i kapittel 13. Ja, så Bohrs teori er ikke lenger gyldig, men prinsippet i den er stort sett gyldig. Det at du kun kan eksistere i visse nivåer, i visse tilstander, og at du kun kan hoppe mellom deg ved å sende ut ett foton. Og det er derfor vi får spektrallinjene. Fordi de tilsvarer akkurat energiforskjeller i atomet. Så det er det som er bakgrunnen for det her. Også for hydrogen vil du ha energiforskjeller som er i det området her for synlig lys. Mens for helium vil du ha det bølgelengden her som tilsvarer visse energier. For kvikksølv vil det være sånn, for natrium sånn, som er det fingeravtrykket. Og det er da også forårsaket av den underliggende atommodellen da, der den kvantiserte modellen. Godt, så det var fortellingen om Bohrs teori.
kvantisering, de to postulater, og så selve formelen her, hvordan det fungerer, foton inn, foton ut, og du kan kunne hoppe mellom energinivået. Og så med den formelen så vil vi være i stand til å rekne ut alle ting som vi vil i vår teorien. Og noen av de tingene som vi vil, det er jo nettopp å rekne ut energiet og bølgelengde til foton, og enda mer spesifikt å forstå disse tre seriene, og i prinsippet alle mulige slags hopp da. Men spesielt de tre da, sier de på en måte, er kjent. Alt som er Balmer-serien, ned til nivå 2, Parsen, ned til nivå 3, Lima-serien, ned til nivå 1. Greit. Da, neste del, det er da emisjons- og absorpsjonsspektrum, som følger rett fra bor eller utviding av bor.